tenke på et par til personer av sånn som meg, hvis du skjønner. Så dette samfunnet har vært satt på plass så mye fortere enn faen, altså, puff. Eller, hadde jeg bare hatt en bil så jeg kunne kjørt rundt og lade litt, altså rundt og levert litt olje og sånt, altså. Jeg skulle jo fått vekket hundrevis hver eneste dag, sant? Men kujoneriet i dette samfunnet er så over, altså det er så multidimensionalt, altså det sviket som vi opplever i samfunnet i dag. Det er det mest sinnssyke som kan tenkes. Hvordan har vi klart å la dette samfunnet gå til helvete på den måten? Altså jo, med disse kloningsteknologiene og det dritet som de holder på med. De kloner jo alle statsledere, de kloner det som de klarer å få til. Stjeler livet til folk. Og så setter de tilbake da original, på en måte med under kontroll da. Altså på en måte som det går ikke an å beskrive, det går ikke an å fatte for vanlige folk. Altså, det er så mange der ute med bare pur faenskap i tankene sine, altså urene tanker. Og da for eksempel disse her forfatterne, jeg gikk forbi Spar i går, og så jeg denne der masse bøker som står der med detektiv bøker og noe der. Så lurer jeg på, hvor får de alle disse ideene sine fra? Hvor får de tankene sine fra, disse folkene? Så de var og laget sånne der krimbøker, og de må jo gå og tenke på veldig mye krim hele dagen for å få liksom disse tingene til å... Det er syke, sinnssyke mennesker som går og tenker på for å få tjene penger, for å få bli kjendis, altså. Kjendis for å ha gitt ut en bok som handler om bare pur djevelskap. Og så blir folk, de blir jo hyllet for at, han tjente så mye penger, da må vi se opp til han, sant, altså. Det er liksom mammon. Altså, Satans disipler, de er så lydige, vet du, de ser opp til de som har blitt rik og berømt og sånt, og så tenker de, jeg har lyst til å bli sånn, jeg vil bli så de, og sånn og sånn. Jeg tenker over det at jo mer penger du har, jo mindre sjanse har du til å overleve. For det kommer jo snart en dag der folk har lyst til å komme, de vil komme til meg. Mange de kommer krypende for å få kanskje lov å beholde det som de eier eventuelt, eller beholde livet, sant? Vet du? Ofte så er det sånn at når det er for sent, altså det er for sent å snyte seg når nesa er vekk, da. Og så lenge folk har fluor i systemet, eller kjemikalier i systemet, så kan du snakke inn i hodet på dem, og det bare går rett ut andre tiden. De får ikke det med seg. De vil ikke skjønne det før det er for sent. Da er det for sent. Da er det bare døden igjen, sant? For du får ikke med deg en dritt inn i døden, sant? Og ikke alle som er sterkt nok til å klare dette her. Så, for jeg vet at de som har støttet meg med en liten slant, de vil i hvert fall mye bedre samvittighet. Og de vil få alt i retur. Tusen ganger. Mens de som da ikke har støttet meg, de kommer til å angre så sinnssykt at de blir ikke særlig brukende til noe som helst i fremtiden, tenker jeg.
veldig, veldig få. Du må underkaste deg, sant? Det er ikke alle som har egoismen er så svær. Så har jeg hatt masse penger og velstand og sånn, så har det sikkert folk om strømmen og vi vil være med sånn og sånn. Men jeg har ikke nåler i veggen. Altså, jeg har bare meg selv. Jeg har min guddommelige kraft. Jeg skaper meg nytt hele tiden, jeg. Jeg har bare fått sjansen til det, så er jeg verdens rikeste på no time. Altså, virkelig rik. På den gode måten. Gjennom å være snill. Ja. Synd å tenke på, det er ikke en kjeft der ute i samfunnet som er, som er i nærheten av å klare det som jeg har klart. Kjeft. Og den som ikke klarer å respektere det, altså den som ikke klarer å elske det som jeg har gjort for så veldig mange, jeg har til og med døvet for folk, sant? Nei, fy faen, altså det er så sykt, det er så sykt, det er så sinnssykt å tenke på. Men ok, når ikke du er klarsynt selv, så vil ikke du fatte og forstå disse tingene selv her, sant? Så der går så forsvinner det ut. Men det er min plikt å si det da, sant? Og er det bare, og som min mor sier til meg, at kanskje du trenger å aktivisere deg litt mer, du trenger å gå mer og trene mer. Ok, jeg så går i hvert fall 6 kilometer for dagen på mølla, og så løfter jeg i hvert fall noen tonn med vekter, og så trener jeg i hvert fall et par timer utenfor, utenom med yoga og dans og sånn, lettere vekter eller strikker og sånn. Jeg gjør på noe hele dagen. Det gjelder irriterende for å høre til Karsten. Kanskje hvis du aktiviserer deg litt mer, at du kanskje får slappe av litt mer akkurat. Grunnen til at jeg ikke klarer å slappe av, fordi at min mor er hele tiden i den energien der, sant? Bekymrer seg og sitter og så anspent, sant? Og den anspentheten, den drar med seg inn i huset til stadighet og griner og helt på et bærtur, uten å kjenne at det går jo inn på meg nå. Så. Dette landet her, det skal jeg, altså de skal få føle en sånn skam at og Løland-familien som jeg har prøvd å hjelpe, sant? Det var jo hele gjengen. Kristina kommer til å komme krypende på sine knær, liksom, og be om å få leve. Be om å få en veninne eller med seg, eller jeg vet ikke hva han var med seg, men som det gjelder for å være med selv. Så ikke han bare skal få sitte i fengsel og råtne. Så kan jeg finne med noe nytt for en gang selv, for jeg fortjener ikke å ha en sånn dritt, så ikke engang fra hånd. Men altså, man må bare vite om at sånn og sånn er det, sånn og sånn har det skjedd. Og så må man ta støyten på det. Det er noen år i fengsel, men jeg får se. Nei, sånn, altså 21 år, det går jo liksom, det er veldig lenge det da, men vi får se hvordan det utspiller seg.